Wait. Let's start at the beginning. This is Roger Brown, corporate headhunter. Addicted to luxury, buried in debt, and hiding a secret life. And this is the man. Clay Skye. With a deadly past. Who's this all I've seen on film? So my Roger, det har du ikke sett på film. And a priceless secret. Klas Greve har et ekte rubis. Hvor mye tror du det er verdt? Kanskje 100. Du er kandidat. De lavede de her mikroskopiske sender. Roger! De fester sig på alt. Så du hva som skjedde? Var det noen der? Du ser sliten ut. Er det noe?